Velkommen til min videoblogg. Ja, dette er Ronny Elias Bekkvolds videoblogg. Tralalalala. Oi. Lover deg, jeg ser som en hard ass. Ok, nå skal jeg spørre deg et spørsmål om noe, Mona. Ja. Hvordan levde du i 1993? 1993 så var jeg 3 år gammel, så da pleide jeg å sitte på 3-årssykkelen min. 3-årssykkelen din? Jeg var veldig fornøyd med det. Og når du ble, gikk i 10. klasse, så likte du å... Da var jeg veldig genert, jeg sa egentlig ikke noen ting. Men? Men jeg likte veldig godt å høre på Wack, og være skikkelig emo-gøy på Lødde Hardt. Og du likte Wacka Wacka. Nei, det sa vi bare ikke kommet ut der. Ja, men du likte Wacka Wacka. Nei, jeg gjorde ikke det, fordi den var ikke kommet ut. Det er kaldt nå. Det er varmt. Det griser meg. Det griser meg. Så kan du få på den der. Her. Au! Det er en lapp. Dødelige! Nå er jeg så svart i hodet. Ja. Det er piratkapten Jack Sparrow, kaptein Sabeltan, lol, herregud. Hør meg spørsmål da. Ok. Hvordan levde du en gang? Hvorfor må du alltid si levde? Ok. Hva liker du på meny? På meny? Ja. Jeg pleier ikke å få sjampo der. First price? 10 kroner? Nei, altså, det blir ikke first price, det blir det beste jeg kan finne der. 10 kroner, 11. 40 kroner for sjampo, det er dyrt. Man, I wish, man! Vi må synge en sang. Yeah. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year! Og sånn var det. Takk for at du så på.